Vi har satt som tema denne gangen 'Tro og se', eller 'Først tro, så se', om du vil. Kjære Jesus, vær her i ordet ditt, og kom her med din ånd, og åpenbar deg for oss. Amen. Kong Salomo er død. Gud sa før han døde, 'Jeg river rike ut av Salomos hånd.' Første kongebok, 1131. Gud sier altså 'Jeg river rike ut av Salomos hånd'. Sånn gikk det med den store kongen. En forfatter av mer enn 1000 sanger, forfatter av mer enn 3000 ordtak. Viten kjent. En av de mest kloke menneskene som noen gang har levd. En, en, gigant, en gigant. Sånn står det i første kongebok, 11 og 11.1., vi leser noen vers der, om kong Salomo. Men kong Salomo elsket mange fremmede kvinner i tillegg til faraos datter. Moabittiske, ammonittiske, edomittiske, sidonittiske, hetittiske Kvinner av de hedningfolkene som Herren hadde talt om og sagt til Israels barn.: 'Dere skal ikke gi dere i lag med dem, og de ikke med dere.' Ellers kommer de forvisst til å vende hjertene deres til sine guder. Disse kvinnene holdt Salomo seg til, og dem elsket han. Han hadde 700 koner av fyrstelig rang og 300 medhustruer. Disse konene hans bøyde hans sinn. Da Salomo ble gammel, Vente konene hans hjerte til andre guder. Og hans hjerte var ikke helt med Herrens, hans Gud, slik som hans far Davids hjerte hadde vært. Alvorlig situasjon, Salomo ei. To ganger viste Gud seg for han, og advarte han mot akkurat dette. Videre.: Salomo fulgte Astarte, sidoniernes guddom, og Milkom, ammonittenes styggedom. Og Salomo gjorde det som var ondt i Herrens øyne. Han fulgte ikke trofast etter Herren, slik hans far David hadde gjort. På den tiden bygde Salomo en offerhaug for Kamosh, Moabs styggedom, på det fjellet som ligger midt imot Jerusalem. Ser ikke frekkheten? Bygge en, et avgudsoffer midt imot Guds stad, Guds by, Jerusalem. Og for Moloch, Amons barns styggedom, og Molok, han er forbundet faktisk med menneskeofring. Det samme gjorde han for alle sine fremmede koner som brente røkelse og ofret til sine guder. Da ble Herren vred på Salomo fordi han hadde vendt hjertet bort fra Herren, Israels gud, som hadde åpenbart seg for ham to ganger og uttrykkelig forbudt ham å følge andre guder. Men han hadde ikke holdt seg etter det som Herren hadde befalt. Da sa Herren til Salomo, siden det er slik med deg, og du ikke har holdt min pakt og mine lover som jeg har gitt deg, så vil jeg rive riket fra deg og gi det til din tjener. Og så kommer vers 14.: Og Herren reiste opp en motstander mot Salomo. Israel blir delt til det der landet som var på en måte Gud hadde lova folket sitt, og som de fikk. De delt i to, og så leser vi da videre i kongeboka om konger som kom og går. Nå er det to sett med konger, noen noen i i nord og noen i sør. Og etter, etter en stund da, så er det, kom det en konge som heter Akab. Og Kong Akab jeg tror han holdt til i Samaria. Og der, Om han står det i første kongebok, 1630. 'Akab, Umris sønn, gjorde det som var vondt i Herrens øyne, øyne,' enda mer enn noen av dem som hadde vært før ham'. Og da kan du lese mer om hva Han Akab gjorde. Han gikk enda lenger enn Salomo i å ringe akter Gud, i å dyrke all slags andre guder. I den tiden her, denne forferdelig spennende tid, så er det en profet som heter Elia. Og Elia går og utfordrer Akab. Ansikt til ansikt, altså, utfordrer kongen. Eller kanskje enda mer presist, Elia utfordrer gudetrua deres på ball. Så Sånn i første kongebok, 17.1.: Og tisbiten Eliah, en av dem som var flyttet inn i Geliad, sa til Akab, altså kongen, så sant Herren Israels Gud lever, han som jeg står ansikt til ansikt med, det skal i disse årene ikke komme dugg eller regn uten etter mitt ord. Og så er Det er mange som kan fortellingen en veldig kjent fortelling om Eliad, jeg har hørt om den enka i Serepta, ikke sant, den krukka som aldri gikk tom, osv. Det er han her vi snakker om. Men det som han kanskje er mest kjent for, er at Eliah utfordrer 450 balprofeter. Tenk deg det synet! da. 450 balprofeter samles, og Eliah var alene. Det vil si han var, vi vet jo at han ikke var, der da. men sånn mennesketalt var han alene. Og så gir Han gir Baal-profetene lov til å begynne. Så det, de, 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 de har et par okser de legger på et bål. og Så skal de da be til sin gud, som var ildguden, om at han måtte komme og sette fyr på offeret. Og Hvis Baal gjorde det, så, visste, så hadde de bevist at han er sterk, og han lever. Og den vi tror på, er bra. Skulle si. og de fikk lov å begynne. Og det går så langt at de, de, de springer rundt der og de begynner vel å skade seg sjøl og rispe seg selv, og skrike og rope på, på sin gud. Da. Og faktisk, e, e, Elia han, han sier Jeg tror ikke jeg må rope høyere. Det er ikke sikkert han hører. Han, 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 han går langt, altså. Og så gir de seg. Og så kommer Elia inn. Så ber han de ta tønnevis med, med, med vann og tømmer og opp hele offerhaugen så det er klissblaut. Og så kommer Gud og bare setter fyr på hele bålet. En enorm uh, maktframvisning fra Guds side. Og en enorm type Han Elia da, som tørde å gjøre det der. var med på det der. Og etterpå, da, etter han opplevde dette, så blir han skikkelig redd. For Jesabel, kona til Akab, hun sier at hun skal drepe ham. Og Elia han rømmer. Og han sitter faktisk han, tjenergutten viser ham ifra seg, så går han én dag alene inn i ørkenen. Enda en, en dag altså inn i ørkenen. og Da setter han seg under en liten en liten eller hva det var for noe og Så sier han til Gud 'Jeg vil dø. Jeg klarer ikke mer. Du må, du må ta livet mitt.' og Så tigger Gud og vekker han to-tre ganger og sier at 'du må stoppe, du må spise'. Så får for for Elia et møte med Gud igjen. Og det Elias ønsker jeg. I will see you, God. I will see Første Kongebok 1911. Og han sager ut, og står på fjellet for Herrens åsyn, og ser Herren gikk forbi Foran ham, for en, foran ham for en stor og sterk storm. For en stor og sterk storm som kløvde fjell og knuste klipper. Men Herren var ikke i stormen. Etter stormen kom det et jordskjelv. Men Herren var ikke i jordskjelvet. Etter jordskjelvet kom det ild. Men Herren var ikke i ilden. Etter ilden kom lyden av en stille susing. Da Elia hørte den, dekket han ansiktet med kappen og gikk ut og sto ved inngangen til hulen. Elia møtte Gud, og han forsto at når jeg møter Gud, så må jeg gjemme ansiktet mitt til så dør jeg. En refleks. Det er ikke noe du vurderer engang. Det er ikke noe du lært på søndagsskolen engang. En en Intuitivt i møte med Gud, så gjemmer du deg. Det var en annen òg som skjulte ansiktet sitt i møte med Gud. Men som allikevel var så nære. Og Det var Moses. Andre Mosebok 3.3. Moses sa jeg vil

kom bort for å se, ropte Gud til ham midt ut av tornebusken og sa, 'Moses, Moses.' Og han svarte, 'Ja, her er jeg.' Da sa han, 'Kom ikke nærmere, dra dine sko av føttene, for det stedet du står på, er hellig grunn.' Så sa han, 'Jeg er din fars gud, Abrahams gud, Isaks gud, Jakobs gud.' Da skjulte Moses, Moses sitt ansikt, for han fryktet for å se Gud. Og så er det veldig rart I den bibelbesettelsen som jeg har, så er det da en overskrift over kapitler. Altså, altså, de som har det, satte inn en overskrift som skal fortelle hva kommer nå. Og Da står det sånn i Min Herren åpenbar, åpenbarer sitt navn for Moses. Det er en veldig rar setning å si. du tenkte sånn om ditt navn? at Nå skal jeg åpenbare navnet mitt for noen. Altså, Er det noe åpenbare? Ja, Guds navn. Guds navn er en åpenbarelse, om du vil. Så det er nok, altså. Det er nok at Gud åpenbarer navnet sitt for deg, så skjønner du faktisk litt hvem han er. Så i Anne Mosebok 3,14 sier Gud til Moses.: 'Jeg er den jeg er.' Og han sa, 'Så skal du si til Israels barn:" 'Jeg er, har sendt meg til dere.' Og så sa Gud til Moses.: 'Så skal du si til Israels barn:" 'Herren, deres fedres Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud, har sendt meg til dere.' Dette dette er mitt navn til evig tid. Det skal de kalle meg for slekt til slekt. Moses møtte Gud. Men han fikk ikke sett han der, og han tørde ikke heller. Og Så leser vi sant om, om Moses da, som leder folket. Det var Gud som strengt tatt ledet, men av, av folk så var det Moses som ble han som leda folket ut av Egypt, gjennom Rødehavet, inn i ørkenen. Og et, og Til det Arsinia, der, der Moses og noen andre gikk opp. og Til slutt var det Moses og Gud som møttes på toppen der, og Gud ga lover til folket. Blant annet de ti bud. Og Mens han er der oppe, så er, sant, lager folket ned en gullkalv. Og Moses kommer ned igjen og knuser tavlene med lover på. I sinne og frustrasjon over folket. og Så går han opp igjen til fjellet med Gud. Hva tenker slags for en opplevelse for Moses? Så leser vi da videre da, i Moseboka om at Gud snakker til Moses. Og Moses snakker til Gud. De har en samtale. Moses ber for folket sitt. Gud har lyst til å knuse det. Moses ber for folket sitt. Moses har fridd ut av Egypt, og nå vil han på en måte frelse dem i møte med Guds dom. kan du si. Men så blir Moses i tvil. Hvordan vet jeg at at du er med meg, Gud. Så I 2. Mosebok 33, 16, Hvordan kan jeg da vite at jeg har funnet nåde for dine øyne, jeg og ditt folk? Hvis du ikke går med oss slik at jeg og ditt folk blir ære framfor alle folkeslag på jorden Han ber til Gud liksom at 'du, du må bli med', 'du må være med oss'. Og hvordan kan jeg vite at du, at du er med oss? Da sier Herren til Moses.: Også det du nå ber om, vil jeg gjøre. For du har funnet nåde for mine øyne. Og jeg kjenner deg ved navn. Og han sa, la meg få se din herlighet. Har du hatt det sånn at du har vært så, så nære Gud og han, du, er, du og Han er snakka ut om livet ditt du må, 'Du må være med meg, Gud.' 'Du må gå foran meg. Du må gå med meg.' Og så kommer en slik bønn. 'Jeg må se deg, Gud.' Vers 20, og han sa 'Du kan ikke se mitt åsyn, for intet menneske kan se meg å leve.' Så kommer det da. Deretter sa Herren.: Se, her, tett ved meg, er et sted. Still deg der på klippen. Og når min herlighet går forbi, vil jeg la deg stå i fjellkløften, og jeg vil dekke, og jeg vil dekke med min hånd over deg til jeg har gått forbi. Så vil jeg ta min hånd bort. Da kan du se meg bakfra. Men mitt åsyn kan ingen se. Tenk deg for en opplevelse. Og det skjedde. Gud måtte liksom skjerme Moses i for å få sett ham. Han på en måte sa 'Du skal få sett så mye det går an å se av meg, Moses'. Jeg skal, 'Jeg skal være så nær deg som det går an for meg å være av deg, Moses.' Og det skjedde. Hva er poenget med å fortelle dette? her? Hva er det, hva er det jeg vil fram til? De to, Moses og Eliah, er to av de veldig store profetene som, som står om i Bibelen. De tjente Gud mer enn de fleste. De trodde på Gud mer enn de fleste. Moses han er på en måte utfrieren eller frelseren hun ville. Det var han som fridde ved som han var utfrieren og frelseren. Og, vi litt om nå. og Elia han var veirydderen og omvendelsesforkynneren. De to ruver som to veldig store i Bibelen. Og begge to ønska å se Gud. Og i siste bok i Det gamle testamentet, profeten Malaki i den siste delen av det siste kapittelet, altså helt til slutten av det gamle testamentet, I den siste boka, i, det siste kapitlet, i slutten av det siste kapittelet, så står dette Husk min tjeners Moselov Dette er jo da lenge etter Moses og lenge etter Elia. Husk min tjeners Moselov, den jeg ga ham på Horeb for hele Israel. Både lover og bud. Se, jeg sender dere Elia, profeten. Før Herrens dag kommer den store og forferdelige Han skal vende fedrenes hjerte til barna og barnas hjerte til deres fedre, så jeg ikke skal komme og slå landet med vann. Det er en enormt stor profeti, profeti. Og han Elia det er snakk om her, det er både døperen Johannes og det er Jesus Kristus, den Elia som skal komme. Det er noe med det denne omvendelsesforkynneren og veirydderen, hvis du skjønner. Og nå, hvis vi, da går til det gamle, hvis vi da går til Det nye testamentet og går til Markus, også i Lukas, men i Markus 9, så ser vi plutselig en tekst der de to står sammen med Jesus. Og det er helt vanvittig å lese. I Markus 9, og vers 2.: Seks dager etter tok Jesus med seg Peter, og Jakob og Johannes, tre av sine disipler, de nærmeste, og førte de opp på høyt fjell. Der var de for seg sjøl. I Lukas står det at de ba. Men det stemmer jo De var for seg sjøl og de var helt aleine. Og han ble forvandla for øynene deres. Også. Hans klær hans klær ble så skinnende hvite at ingen på jorden som bleke klær kan få dem så hvite. De tre disiplene sa plutselig at det var noe annet med Jesus. noe de ikke hadde sett for meg Jesus. De hadde sett Jesus gått sammen med han i tre år og bare, Hva var det som skjedde? Han ble forandra. Si, de fikk sett litt mer av hvem Jesus er. Er du ikke med? Og så kommer det mer. Og Elia viste seg sammen med dem. Med Moses! Og de samtalte med Jesus. Og så har jeg tenkt dumme meg, Hvordan visste de at det var Moses og Elia? Det var jo ikke TV på den tiden, eller Internett. Eller. De hadde jo ingen bilder av dem. Hvordan visste de at det var Moses og Elias? Jeg tipper kanskje at hvis hadde hadde sett Moses, hadde man forstått Det ganske fort at det det Moses. Men det hadde nok litt om den samtalen de hadde vi skal høre litt mer om I Lukas 9. i Lukas så står det litt mer om samtalen, men de hørte hva de snakket om. Og Disiplene kjente profetiene de var klare var, over hvem Moses og de var klar over profetien i Malaki om og Moses og, og Eliah. Og her står de altså sammen og snakker sammen. Og Så står det da 'Da tok Peter til orde og satte Jesus.'' «Rabbi, det er godt at vi er her. La oss bygge tre hytter. Én til deg, én til Moses og én til Eliah. Han visste ikke hva han skulle si, for det var, han var, de var slått av frykt. Da kom det en sky og overskygget deg, og en røst lød ut fra skyen:" Dette er min sønn, den elskede. Hør ham! Og med ett så de seg omkring Nei, og med ett da de så seg omkring, så de ingen lenger noen hos seg uten Jesus alene. Og da de gikk ned fra fjellet, bød ham dem at de ikke skulle fortelle noen hva de hadde sett. Før menneskesønnen hadde stått opp fra de døde. De holdt fast ved dette ordet. Og de talte med hverandre om hva, de, hva det er å stå opp fra de døde. De spurte ham og sa.: 'Hvorfor sier De skriftlig at Elia må komme først?' Sånn vi har akkurat hørt om den profetien. ikke sant? Han svarte dem.: Elia kommer først og setter alt i rett menneskesønnen? At han skal lide meget og bli foraktet. Men jeg sier dere, Elia er kommet! Og det gjorde med ham alt det de ville, slik det så skrevet om ham. Men det første poenget her er det Nå ser Moses og Elias Gud. Har dere tenkt på det? Nå står Moses og Elias ansikt til ansikt med Gud. Han de hadde ønska å ha sett, og som de nesten fikk sett hvis vi kjenner, bakfra Her står Moses Elias og snakker med han. Og det står faktisk det, I Lukas 9 så står det der at disiplene hørte at hva det Moses Elias snakket med Jesus om. Om hans bortgang. At han skulle lide på et kors og dø. Skjønner du ikke Moses Elias' er store gutter? Er du ikke mer på Hvor innvia de var med hva de holdt på med. Hvor godt de kjente Jesus. Hvor godt de kjente Gud. Det står sånn i Lukas 9, vers 20, slutten av 28 og utover.: Peter, Johannes og Jakob gikk opp på fjellet for å be. Og mens han ba, ble hans ansikt annerledes å se til, og klærne hans ble skinnende hvite. og se to menn samtalte med ham, det var Moses og Eliah. De viste seg i herlighet og talte om hans bortgang, som han skulle fullbyrde i Jerusalem. Så der På fjellet er det tre vitner. Og det er nok til at det er troverdig. ikke sant? Det er tre vitner som ser Jesus Kristus bli anerkjent. Av Gud, Gud skulle jeg si, og av Guds historie. Eller motsatt. Gud anerkjenner historien, om du vil. Tre vitner ser tre vitner. Og så ender det med én ting. når alt er ferdig, Da sorger det ikke noe annet der enn Jesus. Jesus er Gud. Og her på en måte oppfyller, ja, Gud oppfyller en profeti fra 5. Mosebok 18.15. der står det sånn En profet av din midte, av dine brødre liksom meg, skal Herren, din Gud, reise opp for deg. På ham skal dere høre. Det er liksom en, en beskjed fra Gud at det skal komme en, du ikke skal høre på ham. Og her leser vi i, i, i Markus Nise. Da kom det en sky og overskygget dem, og en røst lød ut av skyen, kolon, dette er min sønn, den elskede. Hør ham. Gud våker over ordet sitt, Gud våker over profetiene sine. Gud, Gud vil tenke, altså, Det skjer, det som han har sagt skal skje. Og da er på en måte Hovedpoenget mitt i forhold til det som er temaet i dag, at Moses trodde på Gud. Og nå ser han Elia trodde Gud. Og nå ser han Jeg roter litt med den teksten der. Men Moses trodde på Gud. Disiplene Ja, Moses trodde på Gud, og nå ser han Gud. Elia trodde på Gud. Nå ser han Gud. Disiplene trodde på Gud. Nå ser de Gud. Er du ikke med? Disiplene på at Jesus var Gud. Og Nå ser de Jesus Kristus forklart. Og De ser at han får den anerkjennelsen som Gud gir ham. Og Dette er altså etterpå Peter allerede hadde sagt. Du er Messias, den levende Guds sønn. Det var, det, var, det var før at de var ute og gikk, og da spurte Jesus hvem sier folk at jeg er? Og Da svarte de at noen sier du er Elia, eller døperen Johannes. Hvorfor sa de det? Jo, det var jo profetier om det. Så Noen trodde at Jesus var døperen Johannes selv om de levde samtidig. Og noen trodde at han var Elia. Så alle trodde at Jesus var noe veldig spesielt. noe veldig stort. Og det var Da Peter sier du er Messias, den levende Guds sønn, og så bryter jo Jesus ut og sier at dette er ikke du kom på selv. Dette kan ikke kommet på sjøl. Det var det jo. Og nå, etterpå, Peter har kommet på denne store bekjennelsen. Så får han sett det. Er det ikke med? Før trodde Peter at Jesus var Messias, Guds sønn. Nå ser han det. Og samtidig òg så gjeng det opp for dem hvem døperen Johannes er. Jesus sier, vet du, at 'Men jeg sier dere, Elia er kommet.' Og de gjorde med ham alt det de ville. slik det som om ham. Da, sikta, da sikta Jesus til at rett før det så var Johannes blitt halshogd. døperen Johannes blitt halvsogd og var død. Men det han sa var at døperen Johannes var den veirydderen for meg. Som hadde profetert at skulle komme. Han var den Elia. Så han er kommet. Men de skriftlige trodde jo ikke på det. De gikk fortsatt og venta på veiruddene. Vei De Veiruddan og på Messias. Så sånn er det, altså. Du som tror ordet om Gud, du skal en dag se Gud. Og Det er, er rekkefølgen, og det er et poeng i Bibelen. Du som tror ordet om Gud, du skal en dag se Gud. Du skal se Gud. Ansikt til ansikt. Kjære Jesus, velsigna det jeg har sagt, for navnets skyld.